ましょう。What the fuck? What?Vi har møtt Satyricon. I tillegg kommer Årabrot. Skal opptre for oss. Dette blir gøy. Men det er ikke litt slitsomt å snakke sånn? Og husk selvfølgelig på å møte oss i Beep-chat inne på Varsjæra-gruppen på Beep rett etter sending. Det har disse gutta her gjort. De skal være med som publikum i dag og få lov til å snakke med gjestene. Og det blir bare utrolig gøy. Vi gleder oss skikkelig. Vi starter med Årabrot. Velkommen i studio. Velkommen. Ja, Årabrot. Jeg bare skrev det inn på Google. Det er jo også en søpplehev i Haugesund, som dere har oppkalt dere selv etter. Men dere spiller jo ikke søpplemusikk. Hva slags musikk spiller dere? Støyrock. Ja. Støyrock. Basic støyrock. Det er det det blir definert som. Ja. Vi har jo disse gutta her. Jeg tror bare jeg gir det ordet med en gang. Nur fra Beep, du hadde spørsmål, skjønte jeg. Ja, jeg lurte litt på hva som inspirerer dere til å skrive tekstene. Hva som er inspirasjonen når dere skriver tekster? Og om dere skriver tekstene selv? Ja, skriver tekstene selv. Inspirasjonen kommer fra forskjellige bøker jeg har lest, og filmer jeg har sett. Mm. Ja, spørsmål til her faktisk også. Vi kan bare lene oss tilbake, vi også. Ja, vi kan jo. Ja, jeg lurte litt på... Hvorfor dere spiller sånn musikk som dere gjør? Nei, det er jo det vi har vokst opp med. Og den musikken vi liker. Og den musikken vi vil... Føles naturlig, rett og slett. Men dere får jo utrolig gode kritikker for tiden, og gjør det også bra i utlandet. Hvordan føles det egentlig å være Årabrot om dagen? Det må jo være bra, tenker jeg. Ja, det er fint. Vi gjorde akkurat ferdig en ny innspilling, og det har vært ganske mange utgivelser i år. Det er vel 4 utgivelser, hvis du? Noe sånn. To med et par, og en plate og en vinylutgave i Tyskland, så det er 4 utgivelser, ja. Men du sier at du har tatt 4 utgivelser, og da lurer jeg på hvordan har hverdagen dere har sett ut den siste tiden? Ja, men ikke så galt egentlig. Det er vel mer et resultat av at man har jobbet såpass standhaftig og kontinuerlig i såpass mange år. Dere har jo vært nå i noen år i bransjen. Metal Norge har tidligere blitt omtalt som et sånt rivaliserende miljø da, mellom bandene. Er dette fortid, eller er det fremdeles et knuffing? Vi er ikke noen medlem av den metal-scenen. Dere har meldt dere ut, rett og slett? Nei, vi har aldri vært medlem. Nei, dere... I utgangspunktet så står vi vel helt på siden av de fleste av bandene rundt. Så fryd og gammel, egentlig. Ja, vi spurte i hvert fall Satyricon det samme spørsmålet, som er et av Norges aller viktigste metalband. Vi møtte dem på Roskilde-festivalen.